Det er tirsdag 24. mars. Var det vel? Ja. 2020. Jeg kikket litt på TV-programmet angående koronaviruset. Altså, jeg vet ikke om jeg har misforstått det, men han trumperen da, Donald, han har nesten nettopp kommet i gang med forskjellige innskrenkninger og greier da, når det gjelder privatliv og alt det andre. Så står han på TV-en da, og så sier han, ja, det er ikke lenge nå før vi kan begynne å slippe folk ut på gaten igjen, og slippe folk på jobb og så videre. Nå er det like om hjørnet. Så har du helsemyndighetene da, der borte, som sier, hold dere hjemme, ikke gå på jobb, ikke vær for mange sammen av gangen, og så videre. Så det er noe rare greier her. Jeg lurer, enten prøver noe å få folk til å ikke få panikk, eller så har det noe med økonomi å gjøre vel. At ting skal bli positive da, i tankegangen. Sånn at ikke kursene går alt for langt ned. For det er jo økonomi i de greiene her. Så jeg vet ikke. Men og så har jeg tenkt på det at de greiene her, det vil jo ikke være over for alle land. Jeg håper å si har hatt en topp, og alle har blitt friske igjen, kan du si da. Blitt immune. For ellers så vil det jo være stadig noen der ute, rundt omkring i verden, som svirrer rundt og smitter andre. Så det blir jo omtrent som hvis alle holder seg hjemme i huset i Norge. Så er det noen da som dør, noen vil bli syke, som så blir immune. Og da er det balanse. Men så, hvis alle går ut på gaten igjen da, så vil det jo smitte de som ikke har blitt smittet på det tidspunktet. Og, altså hvis du reiser til et annet land uten at du har vært smittet, etter at ting kommer i sving igjen, ja vel, så vil du bli smittet da. Hele tiden, det vil være et etterslep i lang tid antagelig fremover. Men forhåpentligvis da, så vi de forskjellige landene har kapasitet til å hjelpe de som trenger ja, de største behovene for hjelp. Sånn som det er nå, så vil det jo være ja, i hvert fall noen uker og kanskje måneder før alt er i balanse. Det må nødt til å bli en balanse i tilfeller og medisinsk utstyr. Og da kan du begynne å tenke på, så kanskje slipper folk litt nærmere hverandre og ut på gaten igjen og så videre.
fall når det gjelder de forskjellige landene som ikke har innstrammet reglene. De vil jo ha et etterslep I forhold til de landene som har vært strenge. Jeg kan ikke skjønne annet, ja. Du må ikke være rakettforsker for å forstå det. Men folk gjør mye rart, da. Og de som ikke skjønner det av seg selv, nei, de må jo bli tvinget på en eller annen måte. Og da blir det bøter og fengsel og greier, da. Men nå har det vel gått 14 dager her I Norge, i hvert fall for min del, så vi får se hvordan det arter seg. Optimist, det må nødt til å være. Så den saken grei. Og hei på deg.